Hello, my name is Gaute. I live in Aurland, Norway. I'm 15 years old. I'm in ninth grade. I go to Aurland barne- og ungdomsskole. This is Stegerstein. Pappas lille venn var alltid så blid, og han var aldri streng. Jeg var alltid på lag til den dag hun traff sin mann. Han var en MC-dude og så skummel ut. Donger i vest og svære boots. Så bola og så breie, så en styr. Han var 32 år, hun var 18. Han drakk pils når hun drakk vatten. Kom han i hår, og hun i 4 år. Det var et par år de hadde det bra, men det passet ikke inn i fasaden til far, som om hun får hjelp av han til å velge kar. Han ble trua på livet som om alt stod i brann. Han hadde ikke ventet av en bedehusmann. Skrift og sier han skal godta alle slag. Mor ba han heim, og hun stod der ved gryta. Og etter middag var hun eksostryk på. Faren var en knorr, og nå var han vrang. Han var 32 år, hun var 18. Han drakk pils når hun drakk vatten. Kom han i hår, og hun i 4 år. De var et par, de hadde det bra, men det passet ikke inn i fasaden til far, som om hun trang hjelp av han til å velge kar. Hun ville vise fram, han var stolt og stor. Skjellsord, hagla, vold og hår. Og støtte, men vi